Da går vi til neste sak, som 07421, Renate Wilhelmsen mot Folkebladet, og den det Ingrid Nergård Hjortveit som skal lese. Klagen gjelder en artikkel i Folkebladet, der foreldre reagerte på at styreren i en navngitt barnehage utenfor Tromsø dro på jobb etter et bybesøk i Tromsø, en by med mer koronasmitte. Foreldre som hadde sett bilder i sosiale medier ønsket å holde barna sine hjemme og uttalte at det var skjødesløst å dra på heisatur til en by med høyt smittetrykk. Sitat, ikke slik man skal opptre under en pågående pandemi, sitat slutt, og, sitat, et alvorlig brudd på smittevernfornuften, sitat slutt, var titler på forside og artikkel. Klager er styreren. Hun skriver at alle vet hvem det gjelder, da det kun er én barnehagestyrer i bygda. Hun føler seg uttenkt og krenket på det groveste. Klager mener hun fremstilles som en uansvarlig leder med dårlig dømmekraft, noe som ikke er tilfelle. Klager mener artiklen inneholder løgn og usannheter. Klager opplyser at hun og mannen spiste lunsj med et vennepar i Tromsø, og at alle smittevernråd ble fulgt. Folkebladet avviser brudd på god presseskikk. Avisen peker på at dette var en sak i lokalmiljø før avisen omtalte den. Det vises til åpne kilder som ønsket å målbære sitt syn på det de hadde sett i sosiale medier. Klager ble kontaktet, men ville ikke uttale seg, og henviste til sin leder. At kildene sto frem med navn førte til en indirekte identifisering av lederen. Avisen mener likevel at en slik identifisering må aksepteres, da forholdet gjaldt vurderinger gjort av en leder i en kommunal virksomhet. Pressens faglige utvalg, PFU, minner om at det tilhører pressens oppgave å informere om det som skjer i samfunnet, og sette søkelys på kritikkverdige forhold. I dette tilfellet gjelder det foreldre som var bekymret for smittevern i en barnehage. Som leder av barnehagen og med ansvaret for smittevern, mener utvalget at klager må akseptere at det blir stilt spørsmål. Artikkelen inneholder imidlertid sterke anklager mot klager. Utvalget merker seg at klager ikke vil uttale seg, men viste til sin overordnede. Selv om den angrepne ikke vil svare, er det ikke fritt frem for mediene. Rammende påstander stiller store krav til avisenes kildebruk og opplysningskontroll. Jamfør var varsomplakatens 3-2. Det fremgår ikke av det publiserte om avisen hadde sett bildene det ble reagert på. Kommunen mente at alle råd og anbefalinger ble fulgt. For PFU fremstår påstandene om klagers oppførsel som udokumenterte, og utvalget mener avisen ikke hadde et kildegrunnlag som berettiget en så rammende omtale av klager. Folkebladet har brutt god presseskikk på punkt 3.2 i varvarsomplakaten. Takk skal du ha, Inge. Vi åpner for diskusjon om denne saken. Stein? Jeg kan godt begynne uten at det betyr at jeg er så skråsikker som det kanskje virker. Avisa har jo her to kilder som sier at de kan konstatere at her er det brudd på smittevernet. Så er det selvfølgelig antageligvis, jeg har ikke sett bildene, men tatt fra en restaurant hvor man har lov å ta av seg munnbind når man spiser. Og jeg føler vel at den dokumentasjonen av at det er brudd på smittevernreglene, den savner jeg. Og det virker ikke som Folkebladet har gjort noe mer enn å få disse kildene til å si det, i forhold til å få det dokumentert. Og det er svakheten i hele saken, egentlig. Og så svarer jo kommunen for så vidt at her er det ikke brudd på smittevernet, men det er siste setning i saken, og det er liksom den skjevheten der som er problematisk i saken, slik jeg oppfatter det. Det er uklart om hun har fått denne påstanden stilt, altså et sånt spørsmål, om hun har liksom blitt forholdt den påstanden om at det er brudd på smittevernreglene. Så jeg tror ikke jeg skal dra inn 414 i det, men jeg mener nok at det jeg sier nå er nok til at jeg har tvilt meg til enighet med sekretariatet at det er brudd. Takk. Gunnar? Vi har et par saker i dag hvor klager har valgt å ikke benyttes av samtidig møtegåelse. Og utvalget har jo tidligere gjort det veldig klart, og det gjør vel plakaten også, at det skal ikke hindre mediene i å gjøre jobben sin og påtale kritikkverdige forhold. Det er et kjempeviktig liksom, underliggende prinsipp.
så gjør det, det gjør sånn, når hun ikke vil komme noe samtidig møtegåelse, men heller ikke stille opp og forklare hva som har skjedd, så gjør det jo jobben med å skaffe fakta veldig mye vanskeligere for redaksjonen. Men det virker jo her som om redaksjonen bare bygger på disse to kildene, uten å, altså vi skriver i uttalelsen at det virker ikke som om journalisten heller har sett disse omtalte bildene på sosiale medier, og det er ingenting i det publiserte som bærer et preg av det. Og da, jeg mener jo at når de da har en kilde som ikke vil, eller en, når klager ikke ville stille opp og hjelpe, så må redaksjonen sjekke fakta på andre måter før de publiserer. Så selv om jobben blir gjort vanskeligere, så synes jeg ikke de har dokumentert her at de har gjort jobben sin bra nok, og da ender jeg på enten kritikk eller brudd. Øyvind? Ja, jeg følger også det resonemanget. Når det gjelder 414, så skriver klager i sin klage at hun var på, hadde fått munnkurv fra kommunen. Så en av grunnene til at hun ikke uttaler seg, det er ikke det at hun ikke vil uttale, eller hun sier også at hun ikke vil uttale seg, men hun sier at hun har blitt enig med sin arbeidsgiver om at det er de som skal uttale seg i saken. Men det er ikke dekning for å si at dette var en skjødesløs heisatur til Tromsø, så jeg synes det er et klart brudd her. Nina? Det er jo en veldig rammende artikkel for klager, hvor det blir rettet ganske sånn kraftig kritikk mot henne, og de får lov å utbasunere den ganske godt, og hvor det er veldig lite til slutt fra kommunen. Sånn at man, ja, det veier ikke så godt opp, kan du si. Og da bør man jo også se litt på, Er det dekning for det? Fordi at som, hvis man har sett noen bilder på Facebook, og så skal man liksom konkludere med at her er det liksom over stokk og stein og brudd på alle smittevern, så er det vanskelig på en måte også å forsvare seg mot det. Sånn at jeg også la merke til at hun skrev at hun hadde fått munnkurv og sånn, men det kan nesten ikke Folkebladet på en måte lastes for, at ikke kommunen lar henne svare på ting, sånn at da må de ta et større ansvar, som de kanskje ikke har tatt, da, eller som de har prøvd å ta, eller at det ikke er gjengitt, eller hva det skal være, men det tenker jeg ikke kan lastes de da, de har jo tatt kontakt med henne. Det er litt sånn mer uklart for meg om hun egentlig ble forelagt alle de beskyldningene som kommer, alle de karakteristikker. Det er jeg litt mer usikker på egentlig, det synes ikke jeg framkom så godt av det, om hun vet hva som kommer, for det virker som på klagen som hun er litt overrasket over hvor massivt det ble da, og da er det ikke gitt at man, så jeg var bare litt sånn usikker på akkurat det med 414, for at en ting er at hun har blitt enig om at de skal uttale seg, men skal hun ikke allikevel få forelagt seg det som kommer for å vite om det, og da kunne hun også ha snakket med sin arbeidsgiver om hva hun ønsket at skulle komme tilbake, at de kunne svare opp de anklagene som kommer da, kanskje. Så jeg bare løfter opp, for jeg fikk ikke helt sånn, mulig noen har fått litt mer tydelig med seg hva det var. Jeg prøvde å lete etter i sted, men jeg fant ikke helt. Men i hvert fall helt enig i konklusjonen og brudd på 3-2, i og med at de ikke har foretatt seg noe som gjør at de kan konkludere så entydig, eller la folk uttale seg så entydig uten at det kommer noe motstemmer fra om dette faktisk har skjedd eller ikke. Da. Ingrid, du som har hatt saken, vil du si noe om hva klager ble forelagt og ikke? Er det noe som... det er litt uklart, ja. Så rett og slett. Så det er vanskelig å... Det hadde jo blitt en snakkis på bygda før det på en måte kom i avisa, så på en måte så kan du si at du var kjent med hva det dreide seg om, kanskje, uvisst. Men det er ikke tydeliggjort. Det er ikke noe... Nei. Som opplyser dette da. Skjønner. Ellen? Ja, men jeg synes det har vært sagt veldig mye bra. Og
Jeg er helt enig som det står i forslaget til uttalelse også, at når man har dette, har et så stort smittevernansvar, så må man akseptere at det blir stilt spørsmål rundt det. Og samtidig når man har et så stort smittevernansvar, så er det også ekstremt rammende med den typen kritikk, når man selv har ansvar for å forvalte disse tingene. Og da, jeg er helt enig i det som jeg synes det viktig påpekning det Gunnar sier, at manglende imøtegåelser ikke skal hindre nyhetsdekningen, men da må vi gå de ekstra rundene for kontroll, og når det ikke fremgår at, altså for det eneste Folkeblad gjengir her, det er jo kritikk gjengitt fra andre via disse kildene. Og det å bruke begrepet heisatur, når man senere hvor er for eksempel vedkommende forelagt seg det, altså begrepet heisatur, og senere i artikkelen hvor det beskrives at ja, en som har fått gjenritt fra flere at vedkommende var ute på byen. Jeg tror folk flest, når man setter sammen heisatur og ute på byen, så er man på fylla, og det er veldig langt unna det som er beskrevet etterpå. Og det er klart, den typen beskrivelser med det ansvarsområdet vedkommende hadde, så tenker jeg at det er så rammende at det mener jeg er ikke innenfor med det Folkebladet dokumenterer at de har gjort av jobb. Da. Det burde være en smal sak å kunne spa opp disse bildene så de selv kunne se det, og vurdere om er det rom for de beskrivelsene opp imot den kritikken de lar komme til uttrykk, da. Hvordan den kritikken får lov til å fremstå. Det synes jeg også er ganske vesentlig i saken når jeg går i samme retning som sekretariatet og andre her. Ingrid, en replikk. Ja, altså Folkebladet skriver sitt første tilsvar at som beskrevet i saken, klage fikk anledning til å samtidig møte KOS av faktiske opplysninger og påstander, men valgte ikke benytte seg den retten, og i saken stod det ønsket ikke å kommentere på, men viste til sin virksomhet. Så det er det som er det siste ordet. Men det er ikke lagt med noen sånn annen type dokumentasjon på det, men ja. Nei, Folkebladet skriver jo ingen steder at de selv faktisk har sett disse bildene. De gjengir en kilde som sier at han er kontaktet av foreldre som har sett at det florerer av bilder. Og da tenker jeg, hvis det er veldig mange som har sett disse bildene, så burde det kunne gå an å gjøre den jobben ved å få frem disse bildene for selv å kunne vurdere det. Da tenker jeg, når man ikke får det, den imøtegåelsen. Og en ting er om man ikke får tak i det, men i hvert fall vise at man har forsøkt å få tak i det. Ingrid i utvalget. Ja, det er jo mange påstander som også kommer, liksom, altså for eksempel i overskriften, sant, et alvorlig brudd på smittevernfornuften. Det er jo et begrep som, altså, det er jo ikke gitt at alle disse er forelagt, tenker jeg. Også noen, sant, noen ingresser og noen sånne innganger som du antagelig ikke vil ha fått forelagt uansett, for det er liksom det er jo rammende dette her, det er ikke noe vanskelig å skjønne at klager opplever det som ekstremt rammende for å bli fremstilt som man har vært på fylla i storbyen og dette alvorlig brud på smittevern fornuften, som er det man er nødt til å ha hvis man skal drive en barnehage, ikke sant? Det er liksom, og hva er smittevern fornuften, jeg vet ikke, men det er i hvert fall ikke å være på fylla i storbyen, og det er det vi leser ut av det på et vis da. Det er litt, jeg synes også det var litt vanskelig å lese ut om man liksom har fått for seg alle, fått forelagt seg alt dette. Det kan virke som om ikke det, men man har fått forelagt kanskje mer enn type at vi skal skrive om dette. For som avisen skriver selv, så har det jo vært en sak som har liksom vært en snakkes i så jeg skjønner jo at de ønsker å skrive om det, men det fremstår som en overskrift kanskje uten helt forankring, og en del påstander som ikke er svart ut, og da dette med den rammende påstandene. Så jeg tenker også et brudd da. Men denne overskriften, hva tenker vi om den? Jeg reagerte på den. Ja. Hva tenker du i forhold til forsiden, tenker du på? Ja. Nei, jeg tenker at det er et alvorlig brudd. 4 og 5, et alvorlig brudd på smittevernfornuften. Det er et sitat. Ja. Og det sier han jo i saken, så det er ikke noe 4-4-problematikk, tenker jeg, men det er jo en del av 3-2-problematikken.
Skjerpende i 3-2-problematikken også, sånn, fordi at det er en påstand som ikke dokumenteres ordentlig, annet enn gjennom påstander. Ellen? Ja, det var akkurat det jeg skulle si, og det er nettopp det er jo dekning i stoffet for titelen, og samtidig så er det da en påstand og en vurdering som bygger på de faktiske forhold som vi da sier ikke er godt nok kontrollert da, i folket 3-2. Det er vel kanskje rett, jeg får si et sånt resonemang for min del i hvert fall. Ja, da tror jeg ikke det er flere på talelista. Jeg synes at dere har berørt det vesentlige i denne klagen. Jeg tenker jo at det ville være interessant for Folkebladet å kunne dekke den konflikten da, som finnes mellom barnehageforeldre og ledelsen her, og åpenbart en frykt. Også, men så er jo spørsmålet, er den berettiget eller ikke, og hva er det som faktisk har skjedd i Tromsø? Hvor Folkebladet, som både diskusjonen og uttalelsen viser, sliter med å godtgjøre hva som er de faktiske forhold. Og det er jo her det skorter. Og så hører jeg noen har snakket om kritikk eller brudd. Det var kanskje deg, Gunnar. Jeg har også vært litt på samme. Men dersom hele utvalget støtter innstillingen på brudd, så tenker jeg at den ligger greit der. Og det er vel egentlig det jeg har hørt i diskusjonen. Men for min del så handler det ikke bare om man har funnet disse bildene eller ikke, men det handler jo rett og slett om hele dekningen, altså bildene inngår i hele vurderingen av faktagrunnlaget. Og jeg mener også at det skorter jo på kildebredden her da, ikke sant? Sånn at det ikke ser ut som at det er bildene som er det avgjørende for at dette blir brudd, Ingrid, for nå er det som står tettest opp mot konklusjonen. Bildene er jo bare en del av kildegrunnlaget i denne saken. Så kanskje det går an å formulere det litt annerledes da, opp mot konklusjonen. Vi kutter ut de to første setningene av siste avsnitt. Da. Ja. For det rett og slett handler om at påstander om klagers oppførsel framstår som udokumenterte. De framstår udokumenterte. Vi trenger ikke å spesifisere egentlig det mer. Flott. Da var det veldig klargjørende. Da er PFU sin konklusjon at Folkebladet har brutt god presseskikk på punkt 3-2 i Vær varsom-plakaten.